Men jeg må bare si at første gang jeg og Oleg møttes, da snakket vi om anarkisme. Fordi jeg traff en ekte anarkist når jeg traff Oleg. Så kunne jeg fortelle henne at den første anarkisten i Norge, han var prest. Så det er en forbindelse mellom å være litt sånn en som tenker at du kan ikke regulere alt med regler og ordninger. Sånn var kanskje også Jesus på mange måter. Han var en opprører mot mange. En sånn måte å forstå verden på, at alt må reguleres og ordnes. Og derfor så han Ivar Matløs, som han var prest, han var anarkist. Og derfor så er det for meg en sånn forbindelse mellom det å tenke litt sånn og Jesus da. Og det jeg synes var spennende. Og jeg tenker utifra her og nå, og at det ikke er så mye tilfelligheter som vi gjerne tror. Ja, ikke sant? Ja. Og denne tida her nå, hvor flere og flere faktisk av verdens befolkning skjønner og vet at vi er en. Vi er bare... En menneske, vi henger sammen. Ja, vi er senere i Guds kropp. Ikke og sant? Da blir alle en annen utgave av seg selv. Og dermed så er det helt ulogisk å mistro og være redd til hverandre. Fordi at det er jo bare, det er jo som å, det er like idiotisk som at høyrehånda skal være redd venstre. Og så har du også det her med at det her har blitt, det her har blitt utnyttet av medikamentindustrien, kan vi si, fordi at det her stresser oss jo veldig på forskjellige måter. Og stressrelaterte sykdommer, det blir man syk av. Pluss at det her med at vi ikke tør å være ærlige og egentlig ikke tør å tro på, det vi egentlig finnes til vei. Det gjør at vi misforstår hverandre, og vi snakker forbi hverandre. Og vi, det gjør oss syk. Det jeg liker veldig godt med det du sier, Olav, det er, jeg tror du har helt rett, at når vi har stress, depresjon, mange sånne ting, så tror jeg at det er noe galt med meg, at det er et eller annet med meg, men vi er alle en del av en helhet. Så det du peker på, at vi kan ikke bare snakke om at jeg er deprimert, men hvorfor er det at, vi har et land, et system som påvirker oss sånn som det gjør? Så det er en sånn systemisk måte å tenke på, at vi henger sammen. Og først når vi ser at vi alle henger sammen, så kan vi snakke om for eksempel sykdom. Hvorfor er det så mange i Norge som tar livet av seg, for eksempel? Det må jo være et eller annet, kanskje det er noe med vår kultur, som man må snakke, eller ukultur. For da bare da kan også flere få hjelp til å se, vet du hva? Det er ikke bare jeg som er veldig tungsindig eller melankolsk, for eksempel, men det er en del av vår kultur som er sånn. Og i tillegg så sitter vi med hver vår skjerm og så videre. Det er mange ting som kan være med og gjøre at vi får det samfunnet som vi får. Så jeg støtter veldig en sånn samtale som løfter de her tingene opp på et samfunnsmessig plan. Det er ikke bare sånn... Det er faktisk hele samfunnet vårt, og det må vi tørre å si noe om, ikke sant? Fordi at vi som jobber her, vi ser hvordan samfunnet vårt har blitt. Vi ser det veldig tydelig, vi ser mange som har det sånn, og strever med det, og da, hvis jeg ikke forteller videre om det, så gjør ikke jeg jobben min som gateprest, eller jeg må si fra til samfunnet. Vet du hva? Vi har et samfunn som har blitt sånn og sånn og sånn, for det kan vi jo se. Ja, og vi er samfunnsskapte tapere. Ja, som du er inne på, kanskje det var et samfunn som faktisk skaper tapere. Yes. Men det var jo lærer nylig som hoppet av som lærer, han sa at jeg vil ikke lenger være lærer i et system som skaper tapere. Yes. Så det finnes flere sånne personer som er nesten sånne varslere i samfunnet, som sier, vet du hva, there is something here that is not working very well, and we have to do something about it. Ja. Kjøring. Ja. Og det er sånne varsellampe. Jeg skrur på rødt lys og sier,
Det er noe som faktisk, hvis vi har et samfunn som skaper tapere hele tiden, så må vi gjøre noe med det. Ja. Selve den måten å tenke på. Men det er jo fordi at vi har et samfunn som sier at konkurranse er selve fundamentet for samfunnet. Uten konkurranse har vi ikke noe samfunn. Men konkurranse er det jo noen som vinner og noen som taper. Og nå hørte jeg Morris en kjempemorsom nyhet. Fordi at nå har de endelig skjønt i en sportsklubb at de skal prøve å lage en sport for ungdommer uten at de på død og liv skal ha det gøy. I stedet for å konkurrere, for det viser seg at når du spør et ung menneske, har du lyst til å drive med sport? For å, ja, men jeg har ikke nødvendigvis lyst til å konkurrere, jeg har lyst til å bare være sammen med andre. Så da må kanskje idretten finne på noen nye måter å... Det kan være gøy å gå på ski, det kan være gøy å kjøre, men ikke på død og liv. Hvorfor skal en bli nummer én, og en annen enn tape? Og det har faktisk ganske mange ungdommer forstått. At hvis at vi lager konkurranse, styre alt, absolutt alt, alt fra skole til arbeid, til absolutt alt, så har vi et system som alltid vil ha en vinner og en taper. Og det er problemet. Ja. Og det her blir jo bare verre og verre for ungdommene våre, for evolusjonen har gått forbi oss. Og det er jo derfor vi kaller de her ungdommene syke. Og det er jo derfor det blir så trøblete, fordi de forholder seg til en voksen verden som blåhold på gamle mennesker. Ja, og det er en treghet i det systemet. Ja, og hvor lenge skal vi være etterpå klok? Ja. Nei, vi er ofte tregere enn utviklingen skjer, og så henger vi ikke helt med. Og der tror jeg ungdommene ser at planeten holder på å dø. Ja, hvis ikke lenger vi har en planet, så nå må vi begynne å legge om. Ja. Og så er det gamle, trege mønster, og det er konkurransemønstre. Vil ungdommene se at det er faktisk det som ødelegger planeten? Ja. Så vi må ta tak i det, ikke sant? Ja. Vi må slutte med det. For da har vi på en måte en oppskrift på at planeten dør. Ja, og det her har du ikke tid til å snakke om, liksom. Jeg har tid til å snakke om det, ja. Særlig hvis jeg er på film. Men det er en fin sluttscene. Den konkurransediktige verden, konkurrerer og dyrker poteter med maskiner, med roboter og sånt, folk glemte å ta vare på jordet. Og så noen må også lære å dyrke grønnsaker og poteter, og ikke bare bygge svære hus på potetåkeren og det ting. Den hønner du på den jord. Jo, men greia er jo at han her, han må jo brukes her hvor han er. Sånn, ja, sånn, men rest og videre. Ja, men det som du sier, det med matjord og sånn, det er også veldig viktig. Men det er viktig at vi tar vare på det. Hørte du jord og så, hva er det skjer med oss da? Ja, og det er jo, det her må vi jo ta tak i. Ingen tar grep, det er ingen som tar tak i det. Det, og det er jo det som er det for tidligere. Det grønne, den gjør ingenting. Men nå har jo vi sagt det på film, så da kan man bare fortelle det til resten av. Så vi må på en måte bruke de kanalene vi har. Vi har noen kanaler sånn, og si fra. Og bare det at vi sier fra, for eksempel, når vi har bønn her i kirka også, så som du sa i sted, tror mange får seg noen tanker, så kan man spre, det er sånne små ringer som sprer seg videre, for noen snakker videre om det. Det er noen av oss som har snakket så lenge om det, at vi blir helt, vi må det, ha det med på. Det må konkretiseres på en måte, ja. Ja, ja. Og det er jo der alle av oss kan tøk og gjør litt mer. Fordi at vi har bygd litt grunse. Veldig mange har det. Da har vi begynt å fortsette. Vi må tøye litt mer enn i 2020. Tøye vår mening og vi må feire. Ok, velkommen til klubben. Ok, spirit power er sterkt det her. Det går fremover. Herlig. Ja. Takk for nå. Her og nå videre. Jeg tror du ikke vi denne underværelsen. Takk skal du ha.